Hei og hjertelig velkommen alle sammen til dette Redd Barna-webinaret, der vi skal lansere vår undersøkelse i den norske befolkningen om hva slags kunnskap og holdninger de har til vold og seksuelle overgrep mot barn. Jeg heter Monica Sydgaard, og jeg leder Redd Barna sitt Norges program. Det det arbeidet som vi gjør for og med barn, og for deres barns rettigheter her i Norge. Og i dag da, så skal vi høre mer om hva folk flest sin oppfatning og meninger om vold og seksuelle overgrep mot barn. Det andre gang Redd Barna gjør en slik holdnings- og kunnskapsundersøkelse i befolkningen. Og det gjør vi rett og slett sånn at vi på best mulig måte kan bidra til å stoppe og bekjempe vold og overgrep mot barn. Og for å få til det så det viktig for oss å forstå hva slags kunnskap det i den norske befolkningen. Og hva slags holdninger som finnes. Vi i Redd Barna er veldig opptatt av å bekjempe tabu rundt vold og seksuelle overgrep. Vi vet at det er så tabubelagt og skambelagt, det kan bidra til at vold og overgrep fortsetter og ikke blir oppdaget. Og vi vet også at det veldig mange som venter veldig mange år før de tør å fortelle om det til noen andre. Og for å kunne bryte ned tabu, da, så det jo også veldig viktig å vite hvor skoen trykker, om hva slags holdninger det i befolkningen, sånn at vi vet også hvordan vi kan, hva slags tiltak som kan settes inn. Og før vi får høre litt mer om funnene fra denne kunnskaps- og holdningsundersøkelsen, så vil jeg gjerne bare si litt om barns rettigheter knyttet til dette her. Det jo sånn at alle barn, hvert eneste barn, har rett til å bli beskyttet mot vold og overgrep. Og likevel så vet vi at det ganske utbredt i samfunnet vårt. Vi skal høre mer fra Nasjonal kunnskapssenter mot vold og traumatisk stress etterpå. De har jo gjort en UEVO-undersøkelse som har vist oss at 1 av 5 barn i Norge de sier at de har opplevd vold hjemme. 1 av 10 har opplevd det gjentagende. Og så det 1 av 20 barn som har opplevd alvorlig fysisk vold, som å bli sparket eller banket opp av en voksen hjemme. Og så det 6% som har opplevd seksuelle overgrep. Dette jo utrolig alvorlige tall og et stort, stort samfunnsproblem i tillegg til at det et grovt brudd på rettighetene til hvert eneste barn som det gjelder. Og det viser jo hvor viktig det også for oss i Redd Barna å forebygge og bekjempe vold og seksuelle overgrep. Og så vet vi nå særlig under pandemien at vi ekstra bekymret for barna. Vi har hørt fra Kripos senest i går at man varsler om økning i grove saker overgrep mot barn. Vi har hørt fra politi og politidistriktene at det bekymringer for økning i familievold. Og så har vi også hørt fra Nasjonal kunnskapssenter mot vold og traumatisk stress igjen at det 1 av 6 barn og unge som har under nedstengningen i våres som opplevde 1 eller flere former for fysisk eller psykisk vold eller overgrep. Mange av de opplevde overgrep på nett, og flere opplevde det for første gang i livet. Så her har vi både et akutt problem og et veldig langsiktig problem som vi må løse i Norge. Så i dag skal vi også diskutere de langsiktige løsningene da, for å forebygge og bekjempe vold og seksuelle overgrep. Men for å innlede til det, så skal vi da høre fra Lene Ratke i Ipsos, som har hjulpet Redd Barna med den undersøkelsen vi har hatt i befolkningen, og presentere den for oss. Mens jeg presenterer den, så kan dere gjerne, hvis dere har spørsmål til Lene, skrive det i chatten på Facebook, for da kan jeg stille de spørsmålene til henne etter at hun har snakket. Og etter at Lene har introdusert, så skal vi høre fra NKVTS, noen responser der. Vi skal få se en film fra Helsesista, og så skal vi ha en paneldiskusjon med Lea Mariero i Pressredd Barna og Ungdom. Vi skal høre fra Anette Setterdal, som assisterende rektor ved Oksenøya skole. Og så skal vi få møte Marianne Fehn fra Foreldreutvalget for barnehagen og Foreldreutvalget for grunnskolen. Og som en utvidet del av dette webinaret, vi tar en liten pause, men 12:30 så skal også jeg inn i en samtale med Guri Melby, som vil bli streamet på YouTube. Og det også hvis noen har noen råd eller forslag om hva jeg skal ta med meg videre til en samtale med Guri Melby, så skriv gjerne også om det i chatten, så kan jeg ta med meg det videre. Men nå altså skal vi høre funnene fra kunnskaps- og holdningsundersøkelsen
om vold og seksuelle om folks kunnskap og holdninger til vold og seksuelle overgrep mot barn. Så vær så god, Lene Ratke I Ipsos. Tusen takk for det, Monica. Får dere opp presentasjonen min nå? Ja. Ja, flott. Da skal jeg presentere et utvalg av resultatene fra en ny kartlegging av befolkningens kunnskap om og holdninger til seksuelle overgrep mot barn og vold mot barn. Ipsos har på oppdrag for Redd Barna utført en kartlegging av befolkningens kunnskaper om og holdninger til seksuelle overgrep og vold mot barn. Redd Barna skal som sagt bruke resultatene I sitt forebyggende arbeid. Vi I Ipsos har gjennomført en spørreundersøkelse med 1000 intervjuer I et representativt utvalg av den norske befolkningen over 18 år via en elektronisk undersøkelse I vårt webpanel. Dataene samlet inn I perioden fra 19. Til 26. November I fjor. Ved resultatberegning det foretatt vekting av data, og det betyr at hvert intervju har fått den vekten I totalen det representerer I befolkningen. Og ved alle utvalgsundersøkelser det knyttet en viss usikkerhet til resultatene. Feilmarginen den varierer med antall intervjuer, og også svarfordelingen på det enkelte spørsmålet. Det følger med et eget vedlegg med feilmarginstabell I selve rapporten. Rapporten den består av to tematiske deler med funn fra kartleggingen. Del 1 omhandler funn fra kartleggingen av seksuelle overgrep mot barn, og del 2 omhandler funn om vold mot barn. Og presentasjonen I dag også bygget opp på samme måte. Vi sammenholder befolkningens kunnskaper om disse to tematikkene med innsikt fra forskningen, og gjør deretter vurderinger av befolkningens virkelighetsoppfatning. Til dette benytter vi først og fremst innsikt fra UEVO-studien, Ungdoms erfaringer med vold og overgrep I oppveksten, en nasjonal undersøkelse av ungdom I alderen 12-16 år, som en rapport fra Nasjonalt kunnskapssenter om vold og traumatisk stress. Vi benytter også innsikt fra forekomststudien om vold og voldtekt I Norge fra 2014, også fra NKVTS. Og som Monica sa innledningsvis, så gjennomførte vi også en kartlegging av befolkningens kunnskaper om holdninger til seksuelle overgrep mot barn på oppdrag fra dere I Redd Barna I 2015. Få spørsmål fra 2015-undersøkelsen gjentatt I denne gjennomføringen. På grunn av ny forskning og innsikt har det vært behov for å endre spørreskjemaet fra sist. Datainnsamlingsmetoden også forandret fra telefonintervju til elektronisk undersøkelse, og det betyr at resultater på like spørsmål ikke kan sammenlignes direkte fra 2015 til årets gjennomføring. Og vi derfor forsiktige når vi sammenligner resultater over tid. Vi har fått funn fra delen om seksuelle overgrep mot barn, og vi starter med befolkningens kunnskap om karakteristika ved overgriper, hvor overgripet skjer, og den utsatte. Kunnskap om karakteristika ved overgriper. Vi har bedt respondentene om å merke av de tre personene de oftest tror har utført seksuelle overgrep mot barn eller ungdom I Norge. Og med seksuelle overgrep, mener vi seksuelt motivert handling eller oppførsel overfor et barn eller en ungdom. En hendelse trenger dermed ikke å være en fysisk handling for å definere det som et seksuelt overgrep. Vi ser at det hyppigste svaret som oppgis andre voksne I familien utenom mor eller far, inkludert stemor eller stefar, altså slektinger. Over 7 av 10 krysser av for dette svaralternativet. Deretter det hyppigste svaret som oppgis voksne barn og ungdom treffer på idrett eller fritidsaktiviteter. At denne gruppen oftest overgriper, mens det mindre utbredt å svare personer som ukjente for offeret.
Hva forteller så forskningen om karakteristika ved overgrupper? Her baserer vi oss på innsikt fra ØVO-studien, og når det gjelder seksuelle overgrep for voksne, finner de der at det en voksen utenfor familien som barnet kjente, eller en voksen barnet ikke kjente, som oftest overgriper. Ser vi på svarene fra befolkningsundersøkelsen, så stemmer ikke virkelighetsoppfatningen til befolkningen helt overens med denne innsikten. Som vi ser, personer som ukjente for offeret oppgis mer sjelden av befolkningen, men det en av de hyppigste gruppene som overgriper. Og mens befolkningen ofte svarer at slektninger overgriper, så blir det oppgitt litt mindre ofte i UEVO-undersøkelsen. Ved seksuelle krenkelser og overgrep fra jevnaldrende, så det i UEVO-studien jevnaldrende bekjent, jevnaldrende ukjent og ungdommens kjæreste som oppgis oftest som overgriper. Kjærester og jevnaldrende venner eller kjente oppgis også i befolkningsundersøkelsen, men mindre hyppig. Så virkelighetsoppfatningen til befolkningen stemmer ikke helt overens med innsikt fra forskningen på dette spørsmålet, men når det sagt, så skiller UEVO-studien tydelig mellom seksuelle overgrep fra voksne og seksuelle krenkelser og overgrep fra jevnaldrende. Men dette gjøres mindre detaljert gjennom befolkningsundersøkelsen. Og dette gjelder gjennomgående når vi sammenligner resultatet fra denne undersøkelsen med UEVO-studien. Funnet kan ikke sammenlignes direkte, men de gir likevel en pekepinn på hvor godt befolkningens oppfatninger stemmer overens med innsikt fra forskningsrapporten. Vi har et spørsmål til om kunnskap om karakteristika ved overgriper. Vi har bedt respondenten om å ta utgangspunkt i de seksuelle overgrepene som skjer i Norge. Tror du det meget vanlig, ganske vanlig, lite vanlig eller ikke vanlig i det hele tatt at en overgriper mann eller kvinne? Og vi ser at over 9 av 10 svarer at det vanlig at overgriper mann. Hva forteller så forskningen om karakteristika ved overgriper? Jo, NKVTS forekomststudie fra 2014 finner at 95-97% av seksuelle overgrep mot barn og unge begås av menn. Så på dette spørsmålet stemmer befolkningens oppfatning bra med virkeligheten slik den presentert i forskningen. Så til kunnskap om karakteristika om hvor overgrepet skjer. Jeg har bedt respondenten om å merke av de 3 stedene eller sammenhengene de tror seksuelle overgrep mot barn eller ungdom oftest skjer. Det hyppigste svaret hjemme. Man tror at dette oftest skjer i hjemmet. Deretter følger på privat fest, og så digitalt på internett. På dette spørsmålet har vi ikke innsikt fra forskningen som vi kan sammenligne befolkningens besvarelser opp mot. Når det gjelder den utsatte, har vi stilt spørsmålet, tror du det mest utbredt at seksuelle overgrep skjer mot gutter, jenter, eller tror du det like utbredt? Resultatene fra befolkningsundersøkelsen viser at halvparten tror det like utbredt. Og 4 av 10 tror det mest utbredt at det skjer mot jenter. Forskningen viser at nesten dobbelt så mange jenter som gutter har vært utsatt for seksuelle overgrep begått av voksne. Og som i likhet med overgrep fra voksne, så har jenter i klart større grad opplevd seksuelle krenkelser og overgrep fra jevnaldrende sammenlignet med guttene. Så vi kan si det at i befolkningen det til en viss grad kjent at flere jenter enn gutter blir utsatt for overgrep. Spørsmål til om karakteristika ved den utsatte. Vi har bedt respondentene om å ta utgangspunkt i barna som utsettes for seksuelle overgrep i Norge.
Hvor gamle tror du de fleste barna når de blir utsatt for seksuelt overgrep for første gang? Vi ser at det hyppigst oppgitte svaralternativet aldersgruppen 69 år. Og legger vi sammen gruppen under 6 år og svarkategorien 69 år, kommer vi opp i 46%. Og her har vi hatt predefinerte alderskategorier som man kunne krysse av for, så vi har ikke kunnet regne ut en gjennomsnittsalder, men vi ser at det en tyngde ned mot aldersgruppen under 9 år i svarfordelingen til befolkningen. Forskningen forteller at den gjennomsnittlige alderen for første gang ungdommene har opplevd seksuelle overgrep fra en voksen var 11 år. Og gjennomsnittsalderen for første erfaring med seksuelle krenkelser eller overgrep fra jevnaldrende 13 år. Så på dette spørsmålet vurderer vi at virkelighetsoppfatningen i befolkningen tilsier at utsatte under den alderen forskningen rapporterer. Så til holdninger til seksuelle overgrep mot barn, og også personlig kjennskap til noen som utsatt for seksuelle overgrep som barn. Her tester vi hvordan en rekke tiltak, utsagn og begreper om overgrep mot barn blir oppfattet av befolkningen. 9 av 10 enige i at å oppleve seksuelle overgrep kan føre til alvorlige fysiske og psykiske skader. Over 9 av 10 enige i at barn bør lære om hva et seksuelt overgrep i skolen. Og 9 av 10 enige i at seksuelle overgrep mot barn skjer mye oftere enn man får vite om. Resultatene indikerer at befolkningen anerkjenner at overgrep kan gi alvorlige skadevirkninger, og at det nødvendig med informasjon om seksuelle overgrep fra ung alder. Over 2 av 10 vet ikke hva de skal gjøre ved mistanke om overgrep mot et barn. 2 av 10 mener at å snakke om seksuelle overgrep gjør barn redde. Og nesten 3 av 10 mener oppmerksomhet om seksuelle overgrep ofte skaper unødig mistenksomhet mot uskyldige voksne. 6 av påstandene stilt i 2015 også stilt igjen i årets gjennomføring. Det mest tydelige resultatet her at det relativt gjennomgående større andeler som svarer at de ikke vet i årets gjennomføring sammenlignet med 2015. Det altså flere som ikke har tatt stilling til det, eller ikke reflektert nøyere over det innholdsmessige i disse påstandene. Alt i alt peker resultatene i retning av et økt informasjons- og kunnskapsbehov i befolkningen. Og en informasjonskampanje som vektlegger åpenhet rundt seksuelle overgrep mot barn, det vil trolig ha god forankring i befolkningen. Jeg har stilt spørsmål. Kjenner du personlig noen som har blitt utsatt for seksuelle overgrep som barn til respondentene i undersøkelsen? Og vi finner at over 4 av 10 av Norges befolkning over 18 år kjenner en eller flere som har blitt utsatt for seksuelle overgrep som barn. Og kvinner kjenner oftere en som har blitt utsatt for overgrep som barn enn menn. Så om å snakke om temaet seksuelle overgrep med egne barn, og disse spørsmålene kun stilt til gruppen som har hjemmeboende barn. Hvor enig eller uenig vi i følgende påstander om å snakke om temaet seksuelle overgrep med egne barn, eller å snakke om dette i sammenhenger rundt egne barn? Vi ser at en majoritet i gruppen med hjemmeboende barn, der en majoritet enig i utsagnet «Jeg har snakket med egne barn om temaet seksuelle overgrep». Og nesten 7 av 10 uenig i utsagnet «Jeg opplever ikke at det nødvendig å snakke med egne barn om seksuelle overgrep». Det viser at denne tematikken oppleves som nødvendig og viktig blant foreldre med hjemmeboende barn. Vi så nettopp at 9 av 10 i befolkningen enige i at barn bør lære om hva et seksuelt overgrep i skolen.
Og 56% enige I utsagn med barn bør lære om hva et seksuelt overgrep I barnehagen. Men på dette spørsmålet ser vi at det delte meninger om man har inntrykk av at egne barn har lært om seksuelle overgrep I skolen eller barnehagen. Nesten 4 av 10 uenige I påstanden «Jeg har inntrykk av at egne barn har lært om seksuelle overgrep på skolen eller I barnehagen». Og dette peker I retning av et økt informasjonsbehov om temaet seksuelle overgrep, særlig I skolen, men også I barnehagen. Det går en rød tråd gjennom dette materialet når det gjelder skolen, så også barnehagens rolle for at barn skal lære om seksuelle overgrep. Så hva hindrer deg I å ta opp temaet seksuelle overgrep med egne barn? Her det 3 av 10 som svarer at de ikke vet, og dette spørsmålet stilt åpent til respondentene. 26% svarer ingenting. Jeg har tatt opp temaet eller vil ta det opp. Andre svarer at barna for små. En respondent skriver dette et ubehagelig tema med mange tunge følelser. En annen skriver, min sønn for liten, men jeg forteller at det kun hans kropp, og han som bestemmer over egen kropp. Så dette hva som hindrer foreldrene I å ta opp temaet seksuelle overgrep med egne barn. Hva det så som hjelper, eller ville hjulpet foreldrene med å ta opp denne tematikken med egne barn? Nesten halvparten svarer at de ikke vet. Deretter svarer 8% at informasjon, veiledning, kunnskap vil hjulpet. Og en like stor andel svarer at samarbeid med skole eller barnehage, og at temaet tas opp I skole eller barnehagen først vil hjulpet. Her løftes altså igjen skole og barnehagen frem. En deltaker I undersøkelsen skriver at det vil hjulpet med faktabasert kunnskap, Og en annen skriver at det ville hjulpet at de hadde hatt om det på skole først. Så når det gjelder gjennomgående trekk I denne delen om seksuelle overgrep mot barn, så ser vi at kvinner oftere bruker ytterpunktene I svarskalaen sammenlignet med menn. Det betyr at de oftere helt enige eller helt uenige I påstander om seksuelle overgrep mot barn. Og kvinner svarer også sjeldnere vet ikke på åpne spørsmål sammenlignet med menn. Så det vitner om en litt større engasjement for tematikken blant kvinner sammenlignet med menn. Vi finner ikke systematiske forskjeller I svar på tvers av landsdeler, utdanningsnivå, eller om man har hjemmeboende barn eller ikke. Så videre til del om vold mot barn. Da begynner vi med kunnskap om forekomst av fysisk vold mot barn. Vi har bedt respondentene ta utgangspunkt I alle barn I Norge. Hvor stor andel av disse tror du opplever fysisk vold fra voksne omsorgspersoner? Her ser vi en del spredning I svarene, men over 6 av 10 svarer under 25%. I gjennomsnitt tror befolkningen at 16% av alle barn I Norge opplever fysisk vold fra voksne omsorgspersoner. Hva forteller forskningen om forekomsten av fysisk vold mot barn? UEVO-studien finner at omkring 20% har opplevd fysisk vold fra foreldre minst én gang, og ca. 10% har opplevd gjentatt fysisk vold I løpet av oppveksten. Vi vurderer befolkningens virkelighetsoppfatning som relativt god på dette spørsmålet. Så til holdninger til vold mot barn. Her tester vi hvordan flere tiltak, utsagn og begreper om vold mot barn blir oppfattet av befolkningen. Og utsagnene tilsvarende som vi så tidligere ved overgrep mot barn, men temaet byttet fra seksuelle overgrep mot barn til vold mot barn. Og vi finner stor grad av samsvar I hvilke utsagn I befolkningen som man hyppig enig I på tvers av disse to. Hovedfunn her så ser vi at 9 av 10 mener at å oppleve vold som barn kan føre til alvorlige fysiske og psykiske skader. 9 av 10 mener barn bør lære om vold I skolen. 35% hverken enig eller uenig, eller vet ikke
om barn i Norge vet hva vold er. Resultatene de indikerer at befolkningen anerkjenner at vold mot barn kan gi alvorlige skadevirkninger, og at det nødvendig informasjon om vold mot barn fra ung alder. Så om å snakke om temaet vold mot barn med egne barn. Og disse spørsmålene kun stilt til gruppen som har hjemmeboende barn. Også her utsagnene tilsvarende som vi så tidligere under overgrep mot barn, men temaet byttet fra seksuell overgrep mot barn til vold mot barn. Også her det stor grad av samsvar i hvilke utsagn respondentene hyppig enige i, og hvilke de sjeldnere enige i, på tvers av temaene seksuelle overgrep mot barn og vold mot barn. Vi så nettopp at 9 av 10 i befolkningen enige i utsagnet barn bør lære om vold i skolen, og over 6 av 10 enige i at barn bør lære om vold i barnehagen. Men det delte meninger om man har inntrykk av at barna har lært om vold mot barn på skolen eller i barnehagen. 24% er uenige i at påstanden jeg har inntrykk av at egne barn har lært om vold mot barn på skolen eller i barnehagen. Så resultatet understøtter at det behov for økt informasjon, særlig i skolen, men også i barnehagen. Så vi ser her samme funn som for seksuelle overgrep mot barn. Det udekket behov for at skolen og barnehagen skal ta dette opp i større grad enn i dag. Hva hindrer deg i å ta opp temaet vold mot barn med egne barn? En stor andel, nesten 4 av 10, svarer vet ikke. 3 av 10 svarer ingenting, jeg har tatt opp temaet eller vil ta det opp. Deretter følger det at barna for små. En respondent skriver, jeg har ikke reflektert over vold på samme måte som med overgrep. Jeg ønsker å ha åpenhet om dette temaet også, men har snakket mer om overgrep med mine barn. En annen deltaker i undersøkelsen skriver, jeg har snakket med barnet mitt om dette. Og en mann skriver, jeg er mann, ingen fordel. Dette er hva som hindrer deg å ta opp temaet. Hva vil da hjelpe deg med å ta opp temaet vold mot barn med egne barn? Også dette spørsmålet stikker åpen. Halvparten svarer vet ikke. Mange har reflektert nøyere over dette spørsmålet. 12% svarer ingenting. Jeg har tatt opp temaet eller vil ta det opp. Deretter følger informasjon, veiledning og kunnskapsbehov. Og 4% svarer at samarbeid med skolen, barnehagen, at temaet tas opp i skolen eller barnehagen først, ville hjulpet deg med å ta det opp. Så igjen ser vi at skolen og barnehagens rolle løftes fra. Når det gjelder gjennomgående trekk i denne delen om vold mot barn, ser vi også at kvinner noe oftere bruker ytterpunkten i svarskalaen med menn. De har altså større engasjement for også denne tematikken. Så da skal jeg løfte opp 3 hovedfunn helt avslutningsvis. Det første gjelder kunnskap. Vi vurderer at befolkningens kunnskaper om vold og overgrep mot barn viser en virkelighetsforståelse som hverken er god eller dårlig. Den varierer fra spørsmål til spørsmål. Og dette er sammenlignet med innsikt fra forskningen. Når det gjelder foreldrene, ja, da vil det hjelpe foreldrene at skole og barnehage tar opp temaene seksuelle overgrep og vold mot barn først. Da blir det enklere for foreldrene å ta opp temaene selv. Når det gjelder befolkningen, da vurderer vi at en informasjonskampanje som vektlegger åpenhet rundt vold og overgrep mot barn vil ha god forankring og bli tatt godt imot i befolkningen. Dette trekker vi ut av resultatene for 2021, årets undersøkelse, og utviklingen fra 2015 til 2021 understøtter dette. Så vil jeg legge til at kvinner viser størst engasjement for begge tematikken, og da blir det en utfordring å nå ut til mennene. Takk for oppmerksomheten.
Tusen takk til deg, Lene. Det var veldig interessante funn. Jeg skal bare få startet den videoen. Der, ja. Tusen takk til deg, Lene Rathe I Ipsos. Det var veldig interessant. Jeg skulle se om det var kommet noen spørsmål fra chatten på Facebook, men det var det ikke kommet. Så da tror jeg rett og slett at vi går videre til deg, Else Marie Augusti, som fra Nasjonalt kunnskapssenter mot vold og traumatisk stress. Det veldig interessant å høre fra deg hva slags respons du har til, eller reaksjoner du har på de funnene I denne kunnskaps- og holdningsundersøkelsen. Ja, skal vi se. Jeg hører dere meg, ja. Vi hører deg. Der var videoen I gang. Ja, så fint. Takk for det. Og tusen takk for invitasjonen til å komme og kommentere, og gratulere med en ny og veldig viktig rapport. Vi tenker at det veldig nyttig og viktig å ta pulsen på kunnskapen som den voksne befolkningen I Norge har om vold og overgrep mot barn, og hva de tenker om det å snakke med barn om disse temaene. Og først, selv om det var noe sprikende på en måte, kunnskap om de voksnes oppfatninger av vold og overgrep, hvor det skjer, når det skjer og med hvem, så tenker vi at det betryggende og fint å se at voksne I Norge tar vold og overgrep mot barn på alvor, og at de anerkjenner skadepotensialet som vold og overgrep utgjør for barn, enten det skjer I barnets hjem eller I barnets nærmiljø. Det virker også som voksne som har deltatt I den undersøkelsen har god kunnskap om hva vold og overgrep mot barn og det fint å se. Og jeg tenker, altså, vi tenker jo at den kunnskapen her kan med stor sikkerhet tilskrives det kontinuerlige fokuset på disse temaene I dags- og ukespressen, I ulike kanaler som fremmer gode foreldrepraksiser, og sist men ikke minst gjennom det utrettelige arbeidet som dere I Redd Barna og andre organisasjoner for og med barn og ungdom viser I arbeidet med å spre den kunnskapen, så det tenker vi veldig viktig å få fram. Det andre vi bet oss merke I, det at det de svarene som foreldrene oppga som hindringer mot å ta opp henholdsvis tema som seksuelle overgrep og vold mot barn. Og det kanskje ikke så rart å tenke seg at det vanskelig å ta opp denne tematikken med barnet sitt av mange ulike årsaker. Det kom jo fram I svarene til disse respondentene. Og selv om cirka en tredjedel svarte at de ikke opplevde noen hindringer, så viser også tallene at de voksne foreldre I Norge da, de opplever en del barrierer eller har ikke et reflektert forhold som også kom fram da, I den undersøkelsen på hva som eventuelt hindrer dem eller kan hjelpe dem til å ta opp disse temaene med barna sine. Selv om de mener at det viktig at de snakker om det med barn. Det som vi vet jo at det veldig viktig at barn har kunnskap om hva som greit og ikke greit å gjøre mot barn. Slik at de skal kunne kjenne igjen atferd som ikke greit fra voksne, og vite hva de skal gjøre da dersom de opplever det selv, eller hører at andre på deres egen alder har opplevd det samme. Og som både dere I Redd Barna og mange andre som sikkert hører på nå vet, så det jo mange måter man kan snakke med barn og unge om denne tematikken, uten å komme til skade da, for å skremme barnet, eller introdusere barnet for temaer eller kunnskap som de ikke modent nok til å forstå. Og det har jo dere I Redd Barna jobbet mye med, særlig rettet mot barnehager og skoler, men også gjennom blant annet temauken I NRK Super. Sånn at vi vet at det mulig at noen av disse barrierene eller hindringene som foreldrene oppgir, at de engstelige for å, for å skremme eller ta opp ting som barn ikke kan ta imot, det vet vi at vi kan omgå, eller at det trenger ikke å være til hinder. Så vi kaller jo det å gi barn informasjon på en måte som de kan ta inn over seg, det kaller vi for en alderstilpasset informasjon, og vi som jobber med barn, vi forholder oss jo veldig mye til det. Og vi tenker at det, utifra de tallene vi har sett I dag, at det viktig at også den generelle voksne befolkningen forstår at det mulig og viktig å gi barn kunnskap om hvordan de kan gå fram for å snakke om disse temaene med barna sine. Og det kommer jo selvfølgelig I tillegg til at barna lærer om dette I barnehage og på skole, som jo også framkom her at voksne synes viktig. Så det virker at vi tenker jo at det viktig å få fram noe som også Ipsos anbefaler kanskje, at det viktig å snakke med barn om disse temaene.
Fordi vi vet at fra forskning at barn først og fremst forteller om vold og overgrep til foreldrene sine, og etter hvert som de blir eldre, så forteller de det også i større grad til venner. Så da er det jo også ekstra viktig at voksne som har omsorgsansvar for barn, kan vise at det er ok å snakke om disse tingene, og at de også bidrar til å gi barn da et vokabular dersom de skulle trenge å snakke om disse tingene. Og dette er selvfølgelig ikke den eneste forutsetningen, altså at foreldre snakker med barna sine om det, er ikke den eneste forutsetningen for at barn skal fortelle, men det kan bidra, være et viktig bidrag. Så det at cirka en tredjedel av de voksne som har hjemmeboende barn mener at de kan snakke med barna sine om dette, så virker det som det fortsatt er en jobb som må gjøres da, for å utstyre voksne med gode og konkrete verktøy, tenker vi, for å ta opp slike temaer med barn og ungdom da. Ja, så det var vel egentlig de kommentarene vi hadde til funnene. Tusen takk skal du ha, Else Marie, fra Nasjonalt kunnskapssenter mot vold og traumatisk stress. Veldig gode kommentarer og refleksjoner. Det er veldig fint at dere legger så mye vekt på viktigheten at barn og unge selv lærer at hva vold og overgrep er, at det er ulovlig, og at det aldri er deres skyld, og også hvordan de kan få hjelp. Og det at du også vektlegger både at barn og unge lærer det selv, men også voksne rundt barna lærer om hvordan snakke med barna om det, det er jo helt avgjørende, både på skolen og i barnehagen og hjemme. Det er nok et av hovedbudskapene vi kommer til å ta med oss også inn i den dialogen vi skal ha om ikke så lenge med kunnskapsminister Guri Melby, som en litt utvidet del av dette seminaret her, så treffer vi henne klokka 12.30 for å ha en mer dialog også med hva som kan gjøres for at virkelig lærer og barnehagelærer også føler seg rustet da, til å både snakke med barna og til å undervise om det, men ikke minst til å ha hva de skal gjøre hvis de er bekymret for et barn, da, og følge opp barna på en måte som barna også opplever som trygt. Så dette er veldig viktige temaer som vi skal ta med oss også inn i den politiske dialogen med kunnskapsministeren senere. Tusen takk til deg for gode kommentarer. Takk for det. Takk for at jeg fikk kommentere. Ja, da har vi også vært så heldige at vi har fått inn en film fra Helsesista. Så den skal vi se på sammen nå. Hei alle sammen. Helsesista eller Tale her. Tusen takk til dere i Redd Barna for at dere løfter et så viktig tema. Jeg kan ikke være mer enig. Det er så utrolig viktig at vi alle sammen blir enda flinkere til å snakke med barn og unge om vold og seksuelle overgrep. Nå er det ganske nøyaktig 4 år siden jeg tok i bruk Helsesista navnet og begynte å bruke Snapchat som min informasjonskanal til å nå barn og unge i hele landet vårt. Og vold og seksuelle overgrep, det er virkelig en av mine hjertesaker som jeg har snakket jevnlig og mye om. Og jeg har også skrevet om det i boka mi Våg å være, for jeg tenker det er så viktig at de får kunnskap om de ulike formene for vold, hva det er for noe, og om seksuelle overgrep. Og ikke bare barn og unge, men også alle vi som møter barn og unge i vårt arbeid, som har barn og unge som våre hovedpersoner. Og hvis vi tenker litt på de ordene, vold, overgrep. Hva i alle dager er det for noen ting? Det vet ikke de. Og vet vi det egentlig? Altså, jeg tenker vi må bli mye flinkere til å bryte det ned, til å øve oss på å snakke mer om det. Snakke mer om hva er egentlig fysisk vold? Eksempler på det? Hvem er det som kan drive med det egentlig? Og psykisk vold, hva i huleste er det for noe? For det har de nå i hvert fall ikke peiling på. Altså, for et par uker siden så snakket jeg om psykisk vold på Snap-kontoen min Helsesista, og det er så, hver gang jeg snakker om det, så blir jeg så overrasket over at det stadig vekk er så mange som ikke vet noen ting om det, og det er så mange som får en opplevelse av at, oh shit, er det det jeg har opplevd? Kanskje hele barndommen min, eller er det sånn jeg har det? For eksempel, sist gang jeg snakket om det, så var det utrolig mange som fortalte at de har blitt låst ute på verandaen, faktisk.
midt på vinteren med veldig lite klær. Og veldig mange hadde også opplevd å bli låst inne på rommene sine. Og det var så mange som ikke hadde visst eller som ikke forsto at det her var vold. Og plutselig så skjønte de hvorfor de syntes mange ting var vanskelig. Kanskje å være på små rom eller at de sleit med ulike former for angst. Og, det gikk liksom et lys opp for dem. Mange var faktisk også voksne. Og jeg tenker det så utrolig stort informasjonsbehov. Vi trenger å virkelig lære dem hva de ulike formene for vold er. Og det jo sånn at hvis vi hadde hatt en spørreundersøkelse i dag til barn og unge, der vi spurte dem bare sånn, har du opplevd psykisk vold? Så tror ikke vi hadde fått riktige svar i det hele tatt. For jeg tror de rett og slett ikke vet hva psykisk vold er. Så man måtte kanskje liksom komme med eksempler. Og jeg tenker på alle vi som jobber med for barn og unge. Vi må også bli flinkere til å samarbeide med barn og unge, sånn at det blir trygt for dem å fortelle oss disse vonde hemmelighetene sine. For det tror jeg også er veldig vanskelig for dem å gjøre i dag. Vi kan jo si det så veldig lett. Bare snakk til en trygg voksen og hvis du opplever sånne ting. Og, men det er faktisk i hvert fall det vanskeligste jeg ber dem om å gjøre. For ofte så er de også glad i de personene som gjør ting mot dem som er vondt. Så vi må også lære oss å samarbeide med barn og unge på en trygg måte for barna. Hvis det er sånn at vi må si fra til for eksempel barnevern eller politi, så tenker jeg at det er viktig at vi informerer barna om det her før vi gjør det. At vi forteller dem om hvem vi tenker vi må snakke med, og hva som er grunnen til at vi må det. Jeg tenker det er viktig at vi forteller dem eller blir enige med barnet, liksom cirka det vi skal si videre, og når det skal skje. Det tror jeg er utrolig viktig for at det skal bli trygt. Jeg skulle også ønske at ulike fagpersoner ble enda flinkere til å samarbeide med hverandre. Jeg tenker for at det skal bli trygt for barn og unge å fortelle og åpne seg, ikke bare så lite som de ofte gjør, men kanskje litt mer, så trenger de å føle tillit, og for å få tillit så må man bygge relasjon. Så jeg skulle gjerne sett at de ulike instansene ble litt mindre autoritære. Kanskje kom der barn og unge er på barnehagene, på skolene, og brukte litt tid sammen med barna, rett og slett. Bygde relasjon, gjorde seg kjent, fortalte om hvem de er, alt fra hva de gjør i jobben, til om de har barn selv, og om de liker å stå på ski eller klatre i trær, sånn som jeg liker. At det blir litt kjent, og fortell liksom hva man kan bidra med, hvordan man kan hjelpe. Jeg tror vi kan bli enda flinkere å samarbeide. Så det er mitt ønske. Mer kunnskap, mer samarbeid, også med barn og unge. Husk på det, det er dem vi jobber for. De er våre viktigste samarbeidspartnere. Så vi må ta dem på alvor, og vi må gi dem kunnskap. Tusen takk for at dere er der, og for at dere, alt dere gjør, og for at dere har lyttet til mine ord også. Tusen takk til Helsesista for et veldig godt og tankevekkende innlegg. Hun hadde noen veldig viktige budskap til oss om det informasjonsbehovet som er hos barn og unge, men ikke minst også om hvordan vi som voksne trenger å trygges på hvordan vi kan møte barn og ungdommer som, på en trygg måte, sånn at de tør å fortelle, og sånn at de også føler seg godt ivaretatt hvis de først har turt å fortelle. Og akkurat dette her, det har gjort at vi i Redd Barna, vi har bedt om at det gjøres et kompetanseløft ute i skolen og i barnehagene. Vi kjenner veldig mange lærere og barnehagelærere som har veldig lyst til å både undervise barna i det temaet og ivareta de så godt som mulig, men det er ganske mange som sier at de ikke føler at de
har nok enten verktøy eller kunnskap eller trygging på å kunne gjøre dette på en god måte, så god måte som mulig. Så vi har faktisk et opprop ute som det går an å skrive under på også på Redd Barna sine nettsider, som henvender seg til kunnskapsminister Guri Melby om at det må sette seg nok tid og ressurser og opplæring for både lærere og barnehagelærere, gjøres et reelt kompetanseløft, sånn at de også kan både undervise og ivareta barna på best mulig måte. Og sånn at de føler seg trygge i den rollen. Nå skal vi over til en liten digital panelsamtale. Da vil jeg veldig gjerne ønske velkommen til Lea Mariero, som er leder i Press Redd Barn og Ungdom. Må du gjerne skru på kameraet ditt og lyden, Lea? Hei, hei. Hei, hei. Og så er det Anne Setterdal, som er assisterende rektor ved Oksenøya skole i Bærum. Velkommen til deg. Tusen takk. Og så er det Marianne Fehn, som er fra Foreldreutvalget for barnehagen og Foreldreutvalget for grunnskolen. Velkommen til deg, Marianne. Tusen takk. Jeg kunne egentlig tenkt meg først å bare høre litt fra dere. Nå har dere hørt alle funnene i denne kunnskaps- og holdningsundersøkelsen som Ipsos har gjort fra Redd Barna. Jeg tenker kanskje vi kan starte med deg, Lea. Hva er første reaksjonen din når du hører de funnene? Jeg synes hovedlinjen synes jeg vi har beveget oss i riktig retning. Sammenlignet med de tallene vi har hatt eller fremfor i rapporten. En ting som jeg likevel reagerer på er jo at man kanskje ikke har kommet lengre når det gjelder kanskje de yngste barna og det å skulle gi opplæring til de yngste barna, da barn og hagebarn. Og at man fortsatt er veldig skeptisk til, spesielt i opplæring i seksuelle overgrep til barnehagebarn, og at det fortsatt er noe som føles veldig ubehagelig for mange. Kanskje forståelig at det er noe i oss som sier at det er skummelt, og at det er noe som også kommer fremme her i sitater, at det føles ubehagelig, og man er redd for at barn skal bli redde av å fortelle det, men jeg tror at det er en av de tingene som er så utrolig viktig, å gi barn informasjon og gi barn opplæring tidlig. Og på den måten også gi barn selv muligheten til å kunne identifisere mye tidligere noe som ikke er greit. Så vi er nødt til å slutte med den tanken om å lære barn om ting som ikke er greit, at det er farlig, fordi det er jo det som er forebyggende. Og det betyr jo ikke at det er barns sitt ansvar, men opplæring i det, hva som er greit og ikke, og hva grensesetting er, kan bidra til å også avdekke for det apparatet som skal stå rundt barnet. Så jeg tror det er en utfordring vi står overfor nå. Jeg tror også man beveger seg i riktig retning på det. Litt også noe jeg tenker på er dette med at tallene er så lave på fritidsarenaer, at man ikke får mer opplæring i det, for der ser vi jo at det er utfordringer, og at man ikke har kanskje det samme apparatet som man for eksempel har på skolen. Og så tenker jeg jo også at der man kanskje også har en mulighet til å forbedre seg, er jo skolen, og det at skolen også burde ta mer ansvar for å kunne snakke med foreldre i form av for eksempel foreldremøter som blir løftet her da, og også kunne sørge for at dialogen mellom skoler og foreldre er god da. Og litt sånn på slutten så har jeg også lyst til å bare løfte det som også taler, eller også kjent som helsesøster løfte her, og dette er det med ulike former for vold da, at vi er nødt til å også gi opplæring, ikke bare sånn, ja, vold er dette, eller seksuelt overgrep er dette, men å også kunne løfte at det er forskjellige grader av ting, og det er ting som er, altså vold for eksempel er eksempelet med det å bli låst inne eller låst ute, og også psykisk vold, som jeg tror er også en utfordring man står overfor, som mange flere kanskje også kjenner på, men som ikke oppleves like alvorlig for mange barn. Og så vil jeg også bare si at det å gi opplæring betyr jo aldri at det er barnet sitt ansvar, men opplæring bidrar jo da til at man kan tidligere avdekke og kan hjelpe at man kan si ifra.
Og da tror jeg jo at man tidligere kan oppfatte sånn at det apparatet som skal stå rundt tidligere får muligheten til å kunne hjelpe. Og der ser vi jo at det apparatet dessverre, selv om det veldig, veldig mange flinke som jobber i det apparatet som skal støtte opp under barn som står i vanskelige situasjoner, dessverre så vi jo fortsatt langt ifra at det apparatet klarer å avdekke og bistå alle de barna. Så ja, stopper der, ja. Tusen takk skal du ha. Anette Sætterdal, du assisterende rektor på en skole. Hva tenkte du når du så disse funnene? Ja, jeg tenker at det som litt godt å se er jo at det færre nå enn tidligere som tenker at det farlig og skummelt og skadelig å snakke med barn om vold og seksuelle overgrep. Det tenker jeg godt å se at det en utvikling som går i den retningen. Og så tenker jeg over at det jo en god del foreldre som snakker med barna sine og sier at det ikke noe hindring for å snakke med barna mine om dette. Men jeg reflekterer jo også over at det en ganske stor andel som sier at de ikke gjør det. Og når de får oppfølgingsspørsmålet, hva tror du at du trenger for å kunne snakke med barnet ditt om det? Så svarer de vet ikke. Og det tenker jeg, det vitner om at skolen trenger å ta det ansvaret i enda større grad. Jeg enig med Lea det at man kan begynne å snakke med barn ganske tidlig, og de blir ikke redde av å sette grenser for hva som greit å bestemme over egen kropp. Jeg tenker at vi jobber jo med det på skolen tidlig, ikke bare i forhold til seksuelle overgrep og vold, men at barn lærer seg å sette grenser og si stopp når det noen som gjør noe, eller sier noe som de ikke liker. Jeg tenker at de må trygges på det, da. Og jeg tenker at alle foreldre, det mitt grunnsyn at alle foreldre vil det beste for sine barn. Men når de ikke snakker om det temaet, så tenker jeg det. Vi har jo ganske mye kunnskap, som vi jo så i rapporten. Men allikevel så mangler man kanskje den tryggheten og den kompetansen å vite når det passelig, når barnet mitt liksom i stand til å ta imot det, på hvilken måte skal jeg gjøre det. Så jeg tenker at det handler ikke om vond vilje, det jeg helt sikker på, men det handler om at man føler seg utrygg i situasjonen og ikke vet hvordan skal man gripe det an, da. Og så tenker jeg at i læreplanen er det jo utrolig mye fokus på folkehelse og livsmestring, og jeg tenker det der å lære barn å mestre egne liv, jeg tenker da må vi starte tidlig. De nødt til å sette grenser, de nødt til å si stopp når ting ikke greit, og da må de liksom vite, de får den nødvendige kunnskapen, da. De må vite hva det som greit, og hva det som ikke greit. Når må jeg si stopp? Hvem kan jeg si fra til? Og det sånn, jeg tenker barn må vite, da. Og hvordan skal de få vite? Jo, de må vite ved at vi forteller dem det, snakker om det, og ufarliggjør det. Så tenker jeg at det jo også sånn for lærere. Det kan godt være en god del lærere også som ikke føler seg så komfortable å snakke om tema. Og da tenker jeg det jo sånn at vanskelige temaer vanskelig å snakke om. Sånn det, og jeg tenker at vi blir flinke til det vi øver på, så vi må faktisk øve, da. Og tenke at på skolene vi så heldige at vi har helsesykepleiere, som gjerne har mer kompetanse på å snakke om akkurat disse vanskelige temaene, og tenke hvordan kan de brukes som en ressurs på skolen. For det tenker jeg, de kan kanskje modellere en økt i klasserommet, sånn at læreren kan sitte og se på, og lytte og høre, og se hvilke grep gjør helsesykepleieren. Da tenker jeg, har vi masse kompetanse egentlig på skolen som kan brukes. Og så tenker jeg også at dessverre så det ikke sånn at vi kan ta vekk alle hindringer, alle vanskeligheter, alle utfordrende situasjoner, alle problemer som barn kommer til å møte. Det jeg tenker viktig at barn, når de kommer til oss voksne, så skal de føle seg trygge på at vi lytter, vi anerkjenner deres følelser, vi vil dem vel. De skal være helt trygge på at vi skal gjøre vårt beste for å hjelpe. Og som en klok helsesykepleier sa til meg en gang at dessverre kan vi ikke ta vekk alle hindringer og vanskeligheter som barn får i livene sine, men de skal være sikre på at vi voksne som rundt dem, vi skal leie dem gjennom. Og det synes jeg så fint sagt. Og jeg tenker at vi må jobbe proaktivt, selv om jeg så i den rapporten nå at barn kanskje 11 år når de blir utsatt for enten vold eller seksuell overgrep første gang, så tenker jeg jo tidligere man starter med å gi barna et språk for å kunne snakke og om hva som greit og ikke greit, si stopp, jo bedre det, tenker jeg. Fordi jeg tror ikke at barn blir redde av å sette grenser, redde av å bestemme over egen kropp. Jeg tenker at vi
Vi trenger bare at de voksne rundt, jeg tenker det på skolen, at vi trenger trygghet på å kunne ta disse samtalene. Og som sagt, da synes jeg helsesykepleieren en kjemperessurs. Og ikke minst bruke, så som snakkemedbarn.no, RVTS, øve seg, se på filmer sammen. Oi, hvis dette oppstår, øve i fredstid, for da tror jeg at når vi har øvd og trent på hvordan ta vanskelige samtaler, så tror jeg at når det oppstår en situasjon, når det kommer en kommentar fra et barn, eller et barn kommer og forteller, så tror jeg at vi instinktivt og intuitivt handler mye klokere da. Så jeg hører, og den rapporten viser veldig tydelig at foreldre trenger og ønsker, det er vel egentlig alle enige om, at skolen skal ta det ansvaret. De ønsker at barn skal få lære om seksuelle overgrep og vold. Og det tenker jeg at skolen må ta det ansvaret. Fordi det holder ikke at en del foreldre snakker om det hjemme. Vi må sørge for at alle barn får nødvendig kunnskap. Alle barn må vite og lære seg. Ja, alle barn må vite hva som er greit og hva som ikke er greit. Og vi snakker jo ikke bare om vanskelige ting. Vi snakker jo også om i forhold til vold og seksuelle overgrep. Vi snakker jo også om hva som er normal seksualitet. Man starter jo ikke med de aller, aller vanskeligste samtalene. Men jeg tenker å starte tidlig med barn, og snakke om grenser, lære dem å si stopp når ting ikke er greit, når det er noen som sier eller gjør ting du ikke liker. Så jeg tenker at skolen må informere, gjerne sammen med helsesykepleier, og ha økter med barna og snakke om det. Øve på det i fredstid, så man intuitivt svarer klokere og møter barn på en bedre måte. Og når man gjør det, ha en tett dialog med foresatte og si, i løpet av denne høsten her så kommer vi til å ta dette opp som temaer. Når vi har hatt noen økter i klasserommet, så kommer vi til å fortelle dere om det, sånn at foreldre kan hente opp tråden hjemme, og da tror jeg det blir lettere også for foreldre. Så viktig med et godt skole-hjem-samarbeid der. Tusen takk skal du ha for kjempegode refleksjoner. Jeg hører også at du har mange viktige erfaringer som vi sikkert kan høre litt mer om etterpå også. Og tusen takk for at du også trekker frem dette med helsesykepleierne sin viktige rolle. Også nå under pandemien har det vært en viktig sak for oss i Redd Barna at de faktisk får være på jobben sin og gjøre jobben sin og være tilgjengelig for barna. Støtte opp om deres fysiske og psykiske helse, ikke bli eksponert til smittevern og vaksiner og andre. Så det, de trengs virkelig nå også i den kjempeviktige rollen sin. Men jeg tenkte vi kunne høre litt fra deg også, Marianne Fehn. Du har jo kontakt med og kjenner til mange av foreldrene det også er snakk om her. Du, i dag så representerer du både foreldreutvalget for barnehagen og foreldreutvalget for grunnskolen. Hva tenker du når du ser de resultatene her? Først og fremst var jeg veldig glad at Anne avsluttet med det hun gjorde, at det var viktig med et godt jevn samarbeid både på barnehage og på skole. Men det vi i FUG og FUG synes er positivt, da, det er jo at mange er enige om at barn og unge skal lære om seksuelle overgrep. Så det er jo veldig positivt. Samtidig så er det jo overraskende at hele 39% av foreldrene sier at de er uenige at barna deres har lært om det på skolen. Og det synes vi er høye tall, håpet det var lavere. Samtidig så er vi opptatt av det at, som Anna var inne på, at det gjelder jo alle barn. Så vi håper jo at det ikke skal være sånne ildsjeler på barnehager og skoler som skal ta det ansvaret, men at vi sikrer at alle barn får lært om dette temaet. For når vi vet at kunnskap det er jo forebyggende, og da er det viktig at alle barn får den lærdommen. Samtidig så er jo vi foreldre opptatt av at de også skal få kunnskap. Når vi hører i rapporten at mange foreldre ikke snakker med barna sine, så tror jo vi også at hvis barnehager og skoler legger opp temaer på foreldremøter, så kan det gjøre det også lettere for foreldrene å snakke med barna sine. Så vi håper jo at de ansatte på skolen ikke bare trygges i det møtet med barna, men også det med å møte foreldrene. Jeg kommer litt tilbake til det litt senere i sofa-praten. Ja, kjempebra. Tusen takk skal du ha. Lea, jeg vet at ikke du kan snakke på vegne av alle ungdom, men hvis du skal snakke litt ut fra perspektivet til dere i Pressredd Barn og Ungdom, og ungdommer som dere kommer i kontakt med, er det... Du sa litt om det i sted også, men er det noe som kanskje ungdom er spesielt opptatt av når det gjelder tema vold og overgrep, som du har lyst til å trekke fram? Ja, altså, det jeg har lyst til å få sagt i hvert fall er jo det at hvis man er ungdom da, barn eller ungdom,
och då ska stå I en situation där du på något sätt ska fortelle någon om en situation. Och så har du aldrig fått upplärning I det så är det ju som att snacka ett språk vi aldrig har blivit lärt. Och det är en ganska krävande situation och det visar det behovet vi har för att kunna både identifiera vad en situation är, vad våra gränser är, att gränser är individuella, att något jag syns är grejt syns kanske inte andra är grejt och motsatt. Och att vi är nött och det tror jag är så speciellt gränssättning är viktigt för många ungdomar och kunna lära sig det men också detta här som jag var lite inne på I stället sån jag tror många upplever att sexuella övergrepp och våld upplevs som väldigt väldigt grava allvarligt och det är det absolut men att det också är att det är gråzoner att det är spekter att det är olika ting som vi har varit inne på att det på något sätt täcker de aller mörkaste sakerna som kommer I nyheterna och det är andra saker det är alla sakerna som man kanske har följt har varit vonda själva när man har varit barn eller ungdom då och så när det gäller vad vi upplever som har varit viktigt för eller som är viktigt för barn och unga när man står I en situation eller det som gäller det tema så tror jag det första är det här med upplärning I skolan runt gränssättning och I tema så väl och information men också kanske det att se fram på andres vägne det är också en ting som vi upplever kanske det är kanske det tema vi snackar mest om I min organisation då att många också liksom när du är ung så är du också väldigt upptatt av vänner dina, av de runt dig, ikke sant? Hvis du upplever att någon andra har det kjipt eller den typen ting, hur kan du hjälpa dig? Hur kan du sørge för att andra har det bra? Hur ska du hjälpa de andra som har det kjipt då? Och så tror jag en annan ting är ju nettopp det att kunna informera bättre om lavterskeltilbud som finns runt I kommunerna. Det att ha för det är på något det är så vanskligt att kunna informera gott om alla dessa här tingene. Både som en frivillig organisation för oss men också på skolan och det att kunna ha flera lavterskeltilbud så nu har vi hälsosykepleiere men vi vet att det tilbudet är inte gott nog och det är en helt annan det kan vi också snacka länge om men att ha flera lavterskeltilbud som också gäller våld och sexuella övergrepp där barn och unga kan gå och också snacka om den tematiken. Det tror jag också hade varit väldigt hjälpsamt för barn och unga. Och det som är väldigt viktigt tror jag, speciellt när det gäller detta tema, för att det ofta kan vara I alla fall tillknyttet någon man känner, det är att sörja för att det inte kan gå tillbaka till det jag snackade om. För det är ju något man också, många pekar på, att man är rädd för att det kan läckas till familj eller till den det gäller, eller till någon I miljöer då och speciellt I små kommuner. Och var lite det som allerede har blivit sagt där, samtidigt med skolans ansvar hälsosykepleiere att det att ha hälsosykepleiere, det tror jag är mycket av det som räddar ganska många barn och unga I den situationen och det är det som avväcker många situationer tror jag också det att ha gode lärare och gode hälsosykepleiere som tar de situationerna på allvar, men vi kan inte vara avhängiga av vardagshjältarna. Det må være de som, altså vi må ha et system som fungerer I bunn, vi kan ikke være avhengig av, ja, som jeg sa, de hverdagsheltene for at disse tingene skal fungere da. Det det jeg synes, det veldig fint, men det også det som veldig synd da, at det kanskje mer unntak enn regel da. Takk skal du ha. Det var veldig interessant det du sa om både på en måte viktigheten att tilbudene der, men også at ungdom også faktisk får informasjon om at det finns. Det var noe av det som jeg reagerte veldig på når jeg så den undersøkelsen fra NKVTS nå I våres om nedstengingen, at det var flere barn og unge som kunne tenkt seg å snakke med helsesykepleier, men de hadde ikke fått informasjon om at han eller hun var tilgjengelig, eller hvordan ta kontakt. Så det jo den viktige informasjonsbiten der også, om at faktisk, hvis det finnes hjelpetilbud, at de tilgjengelige.
Jeg tenkte bare litt mer med deg, Anne, også. Kanskje litt fra erfaringen din og hva dere har gjort på skolen hos dere for å sette dette på timeplanen. Det noen gode erfaringer du har som du gjerne kunne delt? Vi ser jo at det et veldig sånn sprik mellom dette, at nå det veldig mange foreldre som sier at de veldig gjerne vil at barn skal lære om det på skolen, men de opplever det ikke i praksis. Litt sånn, hva har dere gjort? Eller har du noen anbefalinger? Ja, jeg har jo erfaringer også fra tidligere skoler, og da må jeg bare trekke fram igjen det der med helsesykepleier, fordi da hadde vi på et fast trinn på andre trinn, så var det sånn at alle barn fikk være med på et opplegg med kroppen min, jeg, og hvor helsesykepleier hadde økter i klasserommet, hvor lærerne kunne være, sitte og høre på, lytte, se hvordan hun møtte barn, så hvordan hun svarte, og at man så liksom, det var mulig å snakke åpent om også et såpass vanskelig tema. Og jeg tenker at det en god modellæring da. For litt som Lea sier, helsesykepleierne klarer jo på, hvis du har en skole med 500 eller 1000 elever, så rekker det kanskje ikke å snakke med hver enkelt, men å ruste alle de ansatte på skolen da, til å kunne ta de samtalene, og vi trenger å trene. For det sånn med alle ting at vi trenger å øve på det som vanskelig, hvis vi skal bli gode på noe da, og det tror jeg også gjelder hvordan vi skal møte barn når de kommer og sier noe til oss. Men så vet vi også at de voksne på skolen, de er jo veldig viktige for barna. Vi ser at den relasjonen som mange barn har til de voksne gjør at de ofte kommer og forteller om vanskelige ting. Hvis de føler seg trygge, føler seg sett, er sikre på at læreren vil meg vel, og hvis jeg sier noe, så vet jeg at jeg har en lærer som lytter, og han kommer til å hjelpe meg. Han eller hun kommer til å hjelpe meg. Men jeg tenker at å bruke den ressursen helsesykepleieren er, og i tillegg når du skal snakke med Guri Melby, og det der å få en kompetanseheving blant alle lærerne, fordi man har kunnskap, men man trenger kompetanse og ferdighetene på hvordan ta den vanskelige samtalen, når passer det, hvilket trinn, på hvilken måte skal jeg starte samtalen. Kan vi se en liten filmsnutt så vi har noe felles å snakke om? Og jeg opplever at barn er ganske praktiske. Barn kan snakke om ganske mange vanskelige ting. Det bare et par dager siden jeg hadde en gutt som kom og banket på min dør. Og jeg jo ikke lærer heller, så kanskje ikke en voksen som jeg tenkte han ville komme til. Og fortelle liksom noe som han syntes var vanskelig å snakke om, da, men at han kom inn og banket på døra og fortalte. Så jeg tenker at vi må sikre at barn, når de kommer og forteller, så må de vite at alle lytter. Alle har tid, alle anerkjenner hvordan du har det, alle, de skal vite og føle seg trygge, da, og vi voksne må vite, hva gjør jeg mer? Hvis noen barn forteller om noe, hvordan fortsetter jeg å snakke med det barnet om det tema? Hva gjør jeg videre? Ikke sant? For noen ganger så kan det komme en kommentar, og så blir man litt rådløs, og så vet man ikke, og kommer kanskje og snakker med noen og sier, du, det barnet fortalte sånn og sånn, hva skal jeg gjøre? Så jeg tenker igjen, bruke helsesykepleier, og ikke minst øve i personalgruppa sammen, om å øve på den vanskelige samtalen, rett og slett, og bruke små filmsnutter, og snakke om, stoppe opp og si, hva ville vi sagt, hvordan ville vi møtt det barnet, for å sikre at det blir en kompetanseheving i fellesskapet, for det alle trenger, den kunnskapen her, ikke bare en helsesykepleier på en stor skole, men alle vi som er med barna i hverdagen. Og jeg helt enig med det som Marianne også sa i stad, at foreldre trenger også den tryggheten. De trenger den kompetansen de også. Så å ha den tette dialogen mellom skole og hjem her, sånn at foreldre også blir rustet til å ta den samtalen, og flere også kanskje kan svare når de blir spurt, hva trenger du for å kunne ta den vanskelige samtalen? At de kan i hvert fall si, dette trenger jeg. For jeg synes veldig mange svarte, har ikke snakket med barna mine om det, og jeg vet heller ikke hva jeg trenger for å skulle gjøre det. Og da tenker jeg at de også trenger en økt kompetanse og en trygghet på at de er viktige personer i forhold til å snakke om vanskelige temaer. Da. Det var en fin bro over til deg, Marianne. Kanskje du vil si litt mer om hva du tenker at det trengs da for å trygge foreldrene til å tørre å snakke med barna sine om tema? Mm.
Jeg tenker jo det å ta det opp på foreldremøter er kjempebra. Og dere snakker mye om liksom hvordan snakke med barna på skolen og sånne type ting. Men vi må jo også vite det at når vi møter foreldrene på disse foreldremøtene, så møter vi kanskje også foreldre som har med seg historier og opplevelser som de sitter i. Så vi tenker også på det at skoler og barnehager også må være rustet til å kanskje gi et tips da, hvis man i etterkant får en forelder som kommer og forteller noe. Så tenker ikke jeg at skolen eller barnehagen skal følge opp den forelderen, men man må kanskje vite hvor i kommunen kan du ta kontakt. Det tror vi er veldig viktig, for at foreldrene er jo den beste støttespilleren for sine barn. Samtidig så tenker jo vi at foreldrene ikke kan overlate liksom alt det her ansvaret med opplæring til barnehagen og skolen. Foreldre må være en viktig brikke i dette spillet. Så det å ha den gode dialogen tror vi er viktig, og vi håper jo at ungene skal komme til foreldrene og spørre, og ikke kanskje søke på nettet. Det å føle seg ensom rundt dette tematikken er jo veldig utfordrende, så vi håper jo at foreldrene skal bli trygge på seg selv i den tematikken. Og vi i FUB har jo vært med Redd Barna og utvikle Kroppen min er jeg til barnehage, og mange barnehager gjør jo et godt arbeid. Og jeg er enig med Anne med at alle må øve seg, men også øve seg på å møte foreldrene når de kommer med spørsmål. Det er et veldig viktig punkt. Hva tenker du skal til for at det blir satt på agendaen på flere foreldremøter da? Jeg tror det handler om trygghet. Jeg har jo også selv jobbet i barnehage i 18 år, og det å trygge både personalet og det å trygge styrerne og trygge rektor og liksom skape en hvordan skal man si, ikke en god stemning, men at det her er et tema som vi sammen står om på skolen da. Også hvis jeg synes det er vanskelig i mitt klasserom eller på min avdeling, så det å begynne å snakke om det og dele erfaringer, for det handler jo om øvelse. Så jeg tror kunnskap og det tryggheten. Når jeg jobbet i barnehage selv, når det her skulle bli tema på til og med foreldresamtalen, der man skulle åpne opp for har du noen tanker, eller er det noe du vil snakke om, eller ja. Så handler det jo om også det som jeg sa i sted, at du må trygge personalet på hva kommer det hvis foreldrene begynner å si noe. For det også kan være veldig vanskelig og ubehagelig, så lar man kanskje være da, å ta problematikken, fordi man vet ikke hva man skal svare når det kommer tilbakemeldinger eller spørsmål. Da blir det for ubehagelig. Så det tror jeg er en viktig greie for å møte foreldrene også, for å bli tryggere på det. Hva tenker du om dette mellom at det var vel flere som vil at barna skal lære om dette i skolen enn som sier at de gjerne vil at barna skal lære om det i barnehagen? Har du noen refleksjoner rundt det gapet der i befolkningen? Ja, vi i Foreldreutvalg for barnehage tenker jo at vi må starte tidlig. Vi tenker at det må i barnehagen, men jeg tenker jo det handler jo om det å ikke bare problematisere det her med kropp. Men man må jo lære begrep. Det er mye som skal læres før man skal snakke om det vanskelige. Så vi tenker at det er kjempeflott å begynne i barnehagen. Og trygge barn, og at det også er en naturlig ting å snakke om. Da. For det er jo ofte tabubelagt å si noen ting rundt det. Så vi håper at det blir mer. Vi håper at barnehager tar i bruk, blant annet Redd Barna sitt opplegg. Takk for det at du viser til opplegget til barna. Så Redd Barna har jo undervisningsopplegg både for skoler og for barnehager. Det ene er jo det som du viser til nå, som er Kroppen min eier jeg, som vi har samarbeidet både med Bifrost Film og med NRK Super, og der vi har laget et undervisningsopplegg som kan lastes ned på Redd Barna sine hjemmesider, både for skole og for barnehage. Og så har vi også undervisningsmateriell knyttet til vold mot barn, og denne filmen Voksne skal aldri slå. Så det finnes jo ressurser rundt omkring. Vi opplever jo også at det er veldig mange lærere og barnehagelærere som er veldig sultne på den kunnskapen, men at det foreløpig kanskje er litt sånn ildsjelsdrevet. Og at det ikke, nå har det kommet inn på i skolen i fagfornyelsen på pensum og alt, men at det foreløpig ikke har gjort det der større kompetanseløftet da, sånn at alle lærere og barnehagelærere og alle føler seg trygge nok til å ta dette, så det er jo noe av det som vi vil be Guri Melby om da, når vi møter henne senere i dag. Så jeg lurte på en siste liten runde med dere. Nå skal vi møte Guri Melby om litt en drøy time. Har dere
et budskap som dere vil at jeg skal ta med videre til henne? Kanskje vi skal begynne med deg da, Marianne? Da tenker vi i foreldreutvalg for barnehage og foreldreutvalg for grunnskole at vi ønsker kompetanse til alle, sånn at alle barn får mulighet til å få høre om det her på skole og barnehage. Samtidig så ønsker vi at de ansatte også får kompetanse til å snakke med foreldrene. Og at det blir et viktig samarbeidstema, at ikke foreldrene gir fra seg alt til skoler og barnehager, men at de også får vite at det er også et del av dømmes ansvar. At det er en tematikk vi også samarbeider om. Det tror vi er viktig. Mm. Så bra. Tydelig budskap der. Lea, du er neste i ruta mi her når jeg ser på deg på skjermen. Har du et budskap du vil at vi skal ta med til kunnskapsministeren? Ja, mye egentlig. Det er et komplekst tema. Nei, jeg tenker kunnskap selvfølgelig, det er jo det vi snakker om i dag, som jeg har vært inne på en del. Opplæring i grensesetting tror jeg er veldig viktig. Men generelt så opplever jeg at man må også ta opp i alt dette her, så må man ta barn og ungdom på alvor. Fordi barn tåler ganske mye i denne tematikken også. Man snakker mye om at man kan bli redd og skal ikke gi for mye eller lære for mye, og det tror jeg er veldig feil vei å gå. Det virker som det er ganske enig i hvert fall dette panelet om det også. Men det er ganske mange barn innenfor dette temaet da, som blir satt i situasjoner hvor man selv er nødt til å være en voksne. Hvertfall hvis vi snakker i situasjoner hvor den andre personen som, eller der ugjerningen er begått av en voksen, så er rollen en switchet om da. Og med kunnskap så skjønner man kanskje i hvert fall hvilken situasjon man er satt i, og kan da få opplæring både i egne rettigheter og hva man er utsatt for, og kan få hjelp til både hvordan man kommer seg ut av det, men også hvordan man kan takle det, og det tror jeg er veldig viktig. Jeg har også lyst til å løfte flere lavterskeltilbud som jeg har vært litt inne på, og grunnen til at jeg tror det er som, kanskje spesielt for de barna som er litt eldre, de som er kanskje ungdomsskoleelever og videregående elever, fordi jeg opplever at det er en veldig stor utfordring at ting er dyrt, at for å søke hjelp så er det lange køer, det er, hvis du spesielt da skal få snakke med noen og psykologer eller den type ting, det er lange køer, eller så er det veldig, veldig dyrt, det er kompliserte systemer, og jeg vet om utrolig mange som har droppet å søke hjelp fordi at det nettopp koster for mye, eller det tar for lang tid, at det er ventekøer på opp til 6 måneder for at de kan få hjelp. Og det er et problem når dette her er tema, og hvilke konsekvenser det kan få for barn resten av livet deres. Og så har jeg lyst til at det skal bli satt med på dagsordenen dette med psykisk vold innenfor voldstema, fordi jeg tror det er noe som fort blir glemt da. At vi snakker mye om fysisk vold, som selvfølgelig er veldig viktig, men at det psykiske aspektet ved det fort blir glemt, fordi at det er mye mer abstrakt. Og så til slutt så vil jeg også bare løfte dette kompetanseløftet i skole og barnehage som det barna nå har foreslått, som vi stiller oss 100% bak og også jobber for. Utrolig bra, og det håper jeg også at Guri Melby har lyst til å foreslå videre, fordi at jeg tror det er utrolig viktig. Og samarbeide, som flere også har nevnt nå, samarbeide mellom skoler og hjem. Foreldre kan ikke fraskrive seg ansvaret, og det kan heller ikke skoler. Det er et samarbeidsprosjekt. Dette her. Kjempebra. Jeg tar notater her, så blekket spruter for budskap jeg kan ta med meg videre også inn i møtet med kunnskapsministeren. Anne, hva tenker du? Hva er det viktigste som må skje nå også fra politisk hold? Ja, kompetanseløftet. Man kan ikke si det nok ganger egentlig, og sørge. Og liksom, man må tenke at det må skje en opplæring blant alle. Alle ansatte som jobber i skolen, det kan ikke være tilfeldig opp til hver skole, hvordan man løser og hvordan man snakker om vold og seksuelle overgrep. Da, det må på dagsordenen, det må inn i timeplanen på alle skoler. Det kan ikke være, for nå er det litt sånn tilfeldig, tror jeg, hvordan hver enkelt skole løser det. Og tilbake til det vi snakket om innledningsvis, når man ser at en del foreldre snakker sammen med barna sine om dette temaet hjemme, men veldig mange gjør det ikke. De ønsker at skolen skal gjøre det, og da kan det ikke være tilfeldig hvordan
hvordan skolen løser det da, for det kan ikke være sånn, da var du heldig, for du gikk på den skolen, og der snakker de om det tema, de starter tidlig, men jeg tenker det må på dagsorden, og på dagsplanen, og på timeplanen på alle skoler da. Så et kompetanseløft, liksom både, som Marianne var inne på, for foreldre, men også for alle som jobber rundt barna da. Og jeg, igjen må jeg bare trekke fram helsesykepleierne, jeg tenker de er en ressurs på skolene der. De kan ikke rekke å snakke med alle, men de kan kanskje rekke å ha noen økter i personalgruppa som gjør at man får en kompetanseøving der. Da. Så bra. Tusen takk. Her var det veldig mange gode råd å ta med seg også til en samtale med kunnskapsministeren om en liten time. Men Monica, kan jeg komme med ett innspill? Jeg hadde det på arket, men jeg glemte å si det. Ja, selvfølgelig! Så jeg gjerne vil at det kommer frem. Det handler om det med helsesykepleierne. Både foreldre og FUG er også veldig opptatt av det med helsesykepleierne. De er en viktig samarbeidspartner på skolen. Og det er viktig at det kommer frem for vår side også. En viktig gruppe på skolen for elevene. Ja. Da jobber også vi Redd Barna for at det skal utdannes flere og ansettes flere. Så det er også en veldig viktig sak. Jeg må bare si tusen takk til alle dere som har deltatt på dette webinaret i dag. Både alle dere bidragsytere og alle dere som har hørt på. Det har vært ganske mange som har fulgt livestreamen i dag også. Og så skal det legges en lenke etterpå i Facebook-streamen til den YouTube. Den kommer til å streames på YouTube, den samtalen som vi skal ha med kunnskapsminister Guri Melby klokka 12:30 i dag. Og så bare en siste liten oppfordring til både å bruke det undervisningsmateriellet som finnes for både skoler og barnehager på Redd Barna sine nettsider, der kan man få tak i det. Og også gå inn og signere dette oppropet der vi ber om et kunnskapsløft fra i både skoler og barnehager. Jeg tror jeg avrunder med det og sier tusen takk for at dere deltok og fulgte med i dag.